Den kan ramle til den treffer denne bollen, eller til den treffer bakken. Men hvis du ser, så ser du at det er brunfarge på bollen, og det er brunfarge på bakken. Så for å få den spillet til å finne ut katt i treffer bakken, så bør du lage en ny figur. Bytt til vektorgrafikk, trykk der, og så lage en rektangel, en firkant her nede. Og så fyller du den med, la oss si, svart farge. Så ser du at den står litt feil, og hvis vi flytter litt på den, så får vi den til å overlappe det brune her nede. Det må passe på at den tar oppi der, eller så vil den ikke godta det. Sånn. Og så kan vi gi den der et navn, så når vi skal bruke den i skriptet, vi kaller den bare for bakke. Sånn. Vi går tilbake til eplet. Nå driver eplet på å falle. Når man trykker på plagget, så bare faller eplet ned, og til slutt så blir det usynlig bak denne bakken. Men vi må undersøke om eplet treffer bollen, eller om eplet treffer bakken. Så hvis eplet berører bollen, det er bowl, skal det skje noe. Og hvis eplet berører bakken, så skal det også skje noe annet. Det som skal skje hvis den berører bollen, det er at den skal bli usynlig. Så da trykker du på skjul der, og putter inn. Men vi skal også få et poeng, så vi må lage en variabel som vi kaller for poeng. Den vil være synlig på skjermen. Den fallet trenger vi ikke å ha stående, så da klikker du bare vekk haka ved siden av. Så flytter vi denne poengen litt opp. Sånn. Så når den kommer bort i den bollen, så skal den skjules, og poeng skal økes. Vi kan prøve. Nei. Jeg har jo feil sett poeng til. Det er ikke det vi skal. Vi skal endre poeng med en gang til. Nå har vi skjult den der eplet, så vi må passe på at det vises når flagget klikkes. Sånn, der kom den. Så forsvant den, og så fikk man et poeng. Så det er nå greit. Men det eplet der, det kan jo ikke starte på samme plass hver gang, så vi må variere hvor x-en er når eplet begynner å ramle ned. Det kan du gjøre ved å gå inn på styring her, nei, sorry, operatoren. Og så kan du lage deg et tilfeldig tall. Og det tilfeldige tallet, det skal være fra, hvis du ser, minus, skal vi se, minus 220 til pluss 220 for x. Minus 220 til pluss 220 for x. Og da putter vi det inn i den her x-en. Så når vi starter nå, så faller den ned derifra. Så prøver vi igjen. Så faller den fra en litt annen posisjon. Vent, så når eplet faller, så faller det fra tilfeldige plasser horisontalt. Da. Det gjør det litt vanskeligere å fange eplet. Vi skal også gjøre det sånn at når eplet treffer det svarte, altså bakke, så skal spillet avsluttes. For å avslutte spillet i Scratch, så bruker man å sende en melding, og det har du under hendelser her. Send melding, putt den inn her, og den meldingen, lager en ny melding, og så sier vi at den meldingen er slutt. Ok. Det vil jo ikke skje noe nå, selv om spillet eller meldingens slutt blir sendt, men alle figurer i spillet, også bakgrunnen, kan høre at meldingen slutt blir sendt.
Så vi lager en ny figur ved å trykke på tegn, ny figur der. Og så bytter vektorgrafikk. Så skriver vi spillet her. Slutt her. Trykk på pila, og så kan du forandre størrelsen på den her, sånn at det er ganske stort. Og sette en melding av omtrent midt på skjermen, og den kan godt ta en rød farge, sånn. Den skal jo ikke være synlig når spillet starter, sant? Det her ser jo dumt ut. Spillet er slutt før det har begynt. Så vi må gå inn i skriptet på denne spillet er slutt. Og si at når flagget klikkes, så skal den skjules. Men, det går også en hendelse på det. Når denne mottar slutt, så skal denne teksten vises. Og for å avslutte spillet så går du inn i styring der, og så trykker du på stopp alle. Da vil du ikke kunne bevege på figurer mer. Spillet vil være over. Da stopper hele programmet. Så vi prøver nå. Spillet er slutt. Hvis jeg prøver å trykke på tastaturet for å bevege den der, så går ikke det. Vi kan prøve en gang til. Nå kan jeg bevege på den, men der stoppet det opp. Så nå fungerer de delene sånn som de skal.